Nå er kunstnere mer selvstendige, altså man har blitt veldig individualistisk i den prosessen. Før så var man mer håndverkere, som du sa, ikke sant? At man var mer linket til hele prosessen med å lage noe, ikke sant? Det jeg ser som en slags trend som kommer, som har blitt begynt, er jo at man som produsenter har hentet inn, om det er en arkitekt, en interiørarkitekt eller en produktdesigner, da, inn i et møbelfirma for å tilføre noe mer kreativt. Da får tittelen Art Director. Kan vi gjøre det sånn? Kan vi gjøre det sånn? Kan vi gjøre det sånn? Jeg elsker jo for eksempel Henry Moore og vår egen Åse Teksman Rygg, som gjorde ganske mye fine ting. Får litt inspirasjon fra ren kunst også, til å se, er det noe der? Kan vi tilføre noe? Det bør ikke være noe platt dekorativt. Det kan jo faktisk være litt mer sånn teoretisk, og så bygge det opp.